Og så har vi jo da Mathea Tofte i studio sammen med Emil Hegle Svendsen. Og Mathea, hun jobber med rekruttering av parautøvere. Og da er det jo litt, ja, skal vi si, det er litt ekstra utfordrende selvfølgelig for de utøverne. Og så tenkte jeg at vi skulle teste Emil litt da, Mathea, på det du holder på å lære folk opp med. Så er det bare å prøve å teste Hegle litt nå, Mathea. Ja, nå blir det spennende å se hvordan Emil skal ta på meg der, da. Ja, du får ta på det. Okay. Nå skal han da ha på bind foran øynene og prøve lydlaser. Så det han skal gjøre er rett og slett å... Du kan legge deg ned nå. Vet du cirka? Jeg vet hvor gulvet er, men det stopper der. Altså litt til høyre. Okay. Så har du våpnet her. Der, ja. Ja, så setter jeg på deg. Da skyter han altså på lyd. Ok. Sånn. Og så må du forklare hvordan dette her funker. Da, ja. Nå har han på seg et høreapparat, sånn at han får inn en lyd, som forhåpentligvis dere der ute også hører. Og så når det er midt i blinken, så er det skikkelig, skikkelig pipelyd. Der bommet han på første. Nå har jeg til og med satt opp til stor blink her, så legger presset på Emil. Går det bra, eller treffer han? Dette går veldig dårlig. Det er altså tre bom til nå. Så respekt til de som får til den skytinga her. Oi! Der traff du. Det ble to treff. Det er ikke dårlig. Så det her, nå er jo para i... Virkelig i vinden. Så det er gøy å kunne vise frem utstyret som... som blir brukt for svaksynte og blinde. Og dette er noe Skiskytterforbundet har til utlån. Det samme kompetanse skal vi prøve å rekruttere flere parautøvere og vise frem utstyr og låne det ut regionalt. Hvor vanskelig var det, Emil, å komme bort her? Det var helt umulig. Ja, var det eneste jeg visste var jo at, jeg visste at gulvet var nede for meg, så jeg bare la meg ned. Og derfra så var det helt umulig. Så... Nå må du hoppe i koronavennlig avstand til Mathea her. Ja. Men hva sier det om den jobben og de prestasjonene som gjøres, som de ikke får så mye oppmerksomhet som Tignesbø og de andre gjør? Ja, nei, det har jeg visst lenge at det er fantastiske prestasjoner og utøvere vi har på paraidretten også. Så nei, jeg må si jeg er imponert over dem som klarer å treffe på det der. Altså, det er imponerende. Det sier jo litt om Mathea forklarte litt i sted at de andre sansene som de har, som er til stede, da, de er veldig skjerpet hos de her utøverene. Så jeg var jo helt avkledd når jeg ikke fikk skjedd noe. Det var artig å prøve. Så er det viktig at alle skal få prøve idrett. Det er jo ikke noe grunn til at svaksynte og blinde ikke skal få muligheten når det er sånn teknologi som funker for de. Så det er veldig morsomt å kunne jobbe med... akkurat det der, det er det. Men hvordan, når de går på ski da, hvordan foregår det? Altså i mellom skytingene? Nå var det World Cup på Lillehammer i fjor, prøve-VM, og det skulle også være VM på Lillehammer nå, men det er utsatt til 2022. Da er det våpen som ligger med egne skiver på 10 meter, borters på standplassen, og så får de tildelt skive, de svaksynte og blinde. Så de skyter på forskjellige våpen, for det er ikke noe spesialtilpasset. Det er det våpenet. Men har de en ledsager når de går på ski, da? Ja, og da er det visse regler for ledsageren for å følge utøveren inn på skiva, bruke skituppen til å dytte på sånn at de får rett... vinkel på skiva, for det er jo ikke bare å legge seg ned på matta og finne blinken når du ikke ser. Og så må ledsageren da bak en strek bak på standplass, og så frem igjen da når utøveren er ferdig, og så ut. Så det er, i hvert fall selv så synes jeg para World Cup i fjor var ekstremt morsomt å se på, og jeg håper jo det blir enda flere publikum på VM i 2022. Det får vi tro. Veldig spennende å høre om den hverdagen og hva som er mulig å få til. Og se da at selv en av verdens beste skyttere sliter da stort og fikk da
to. Jeg svimmer da. Da kan du bare sitte og gjenfinne balansen, ja, der, Hegle, for vi har snakket mye skiskytting.